det nu! Ej! Og det er helt nyt! Så sitter den! Har du sett på bakkant? For et skudd! Og så er det Martin Ring! Seivo opp, og Nymo kommer! Skyte! Oi, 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 oi! Har du sett på bakkant? For et brittmark! Det går jo helt opp i krysset! Bukke Pettersen! Du forstår ikke hva som trapp deg engang! Å, herregud, for et mål! For et mål! For et mål! Bukke Pettersen! Ikke gjør det! Du kan ikke ta den! Ikke tar den! Det like bra som Messi, Ronaldo, alt som griper og går! Vi leder 2-0! Vi leder 2-0! Etter 56 minutter! Vær så god, studio!